vær så god, Birgit. Turisme og samme subsidier i banen, ja, det får vi tenkt.
vi servitør, med svensken havne i sør. Kan vi få lov til å fiske litt, så skal vi med dævene vise hvem vi gjenger med. Kan vi få lov til å fiske litt, få fisk ut i havet vi har. Kan vi få lov til å fiske litt, og kjenne den gode lukten fra et fiskevær. Kan vi få lov til å fiske litt, ja det var det. Yeah.
Dette var mye vakker hyllest til Magerøya og til Honningsvåg. Hvem er det? Tenk på når du startet opp sangen. Ja, nå tenker du på hele den sekvensen her. Ja. Det du hørte, det var jo, vi er jo kjent for revy på Magerøya, så vi har spilt gamle klassikere fra Magerøya, fra Turen Revy og fra Honningsvåg Musikkforening sitt juleshow. Og til slutt så hørte man hørte dere mellomtrinnskole på Honningsvåg skole som heter God nok. Det er et miljøsmedkorprosjekt. Det var jo veldig proffe tekster og framført også, må jeg få lov å si. Reiser det rundt med dette her? Teatergruppa? Ja, du kan si at vi har jo i en årrekke hatt representanter fra Honningsvåg, eller fra revymiljøet på Magerøya som har reist rundt i land og strand Norge rundt. Med blant annet de her tekstene. Ja. Det var kjempebra. Kan du få navnet ditt? Det har jeg visst ikke fått. Mitt navn. Jeg heter Birgit. Birgit L. Johansen. Født og oppvoksen her, eller? Født og oppvoksen Magerøya, ja. Heldigvis. Så bra. Det var kjempefint. Nå skal vi se litt på det andre koret. Hvor lenge har det stått i damekor siden de sier at det er det beste på jord? Ja, det er forskjellig. Ja, damekor er jo 60 år, men alle har jo ikke sunget riktig så lenge da, selvfølgelig. Men jeg for mindre har vi sunget i 10 år. Hvem har vært lengst av dere da? Hun som har vært lengst. Hvor lenge har du vært i koret? Jeg har vært i 57 år. På alle øvinger og alt? Ja, ja, ja. Veldig bra. Og det heter Honningsvåg damekor, gjør det det? Mm. Hvor mange er det totalt bakover her da? Vi er 35, men her er vel bare 25 nå. Det kommer alle til å stille opp i dag? Nei, da vi er jo nettopp kommet hjem fra en kjempetur vi har hatt i Vadsø, på Sangerstedene. Så det reiser rundt på turné også kanskje, eller på sangerstedene da spesielt? På sangerstedene i alle fall, ja da. Annet hvert år. I syden, ja i syden i Torrevieja, hele gjengen. Sang det der også? Ja, både til vanns og til lands og overalt. Det var kjempeartig, varmt og godt og hyggelig. Så det var ikke bare slapp av og feste litt og sånn altså? Ja, vi festet noe litt og ja, vi hadde plass. Ja, ja, det var veldig fint. Vi sparer til en tur til nå om ikke så lenge. Gjør det ikke. Hvor skal det da? Hva sa du? Hvor hen skal det da? Nei, det vet vi ikke enda. Det må vi ta opp. Ikke avsløre kanskje enda. Lykke til, vi har det. Takk for at du stilte opp. Thank you.
så juster ungene i teltet opp for Nordea. Gratulerer med dagen!
bare fortelle en gang til hva det var det sang nå? Vi sang en sang som ble diktet like etter frigjøringen, som fortalte litt om hvordan det var, da folk kom tilbake. Og alt var nedbrent? Ja, alt var nedbrent. Bare kirken som stod igjen. Men vi har fått det flott. Nei, da, den sangen forteller om hvordan det var da de kom hit, og forteller også litt om hvordan vi har det. Med middag, sol og feskeflåte og lite av det nu egentlig. Neida. Det de har fått tydelig fram, synes jeg, helt siden vi kom, det at de er veldig glad i Honningsvåg og i heimstaden deres. Ja, visste vi det. Hvis vi ikke hadde trivdes her, så hadde vi flyttet. Ja, så enkelt er det. Det er ingen som har bedt oss fast her. Nei, vi har det godt. De er her fordi de er glad i plassen. Ja. Og det, her har de røttene deres. Her er jeg født, her er jeg oppvokst, gift, fått barn, og her blir jeg til en andre. Hvordan ser dagene når det stormer og blæst? Åja, men da, vi har veldig gode varmehus. Og går vel i uvær, ja, vi går ut i uvær også. Men, neida, etter hvert i løpet av alle årene så har vi lært oss å takle det her. Neida, det går bra. Takk skal du ha for at vi snakker med deg. Nå skal det visst marsjere her. Nå skal vi flytte oss. Pynter det litt ekstra for Hurtigruta i dag? Ja, jeg har det, for jeg synes det her er altså toppen. Å få se. Jeg har sett på TV nå og liksom tenkt at når Hurtigruta kommer til Honningsvåg, så skal jeg pynte meg. På meg kofta og flagget, største jeg har. Er dette sørsame kofte? Nei, det er Karasjok kofte som fra gammelt av. Fortell litt om den, og søljene dine også. Sølje, det her er sånn som jeg kjøpte og laget sølvsmia i Karasjok. Og kofta har jeg fått sydd av en venninne, Else Nordsletta i Karasjok, og sydd den til meg. Jeg er veldig, veldig stolt av den kofta. Endelig har jeg fått meg sånn ny ut av den gamle som var før i tiden. Hvor ofte bruker du kofta da? Det blir så lite når jeg bor her. Jeg bruker den på Samefolkets dag og 17. mai. Og hvis det nå er bryllup, bursdag, ellers bruker jeg den ikke. Bor du her? Ja, jeg bor her. Og er herifra også, eller? Ja, vi har flyttet hit med rein i alle år. Så jeg er en flytt samefamilie. Og jeg har jo bodd, mesteparten av livet mitt har jeg bodd her i Honningsvåg. Hva driver du med nå? Nå jobber jeg på sykestua som hjelpepleier. Og når det gjelder rein som du snakker om, er det over på Magerøya nå alle sammen, eller er ikke det der på sommerarbeidet? Jo, de er kommet hit i begynnelsen av mai. Så nå er det snart kalvemersking, og så er det slakting i september. Er det slik at de svømmer tilbake igjen, eller blir de frakta? Nei, de blir frakta til øya, og så svømmer de tilbake. Og hvor mange tusen rein kan det være snakk om da? Nei, jeg vet ikke. Kanskje 4, 5, 6 tusen, jeg vet ikke.
Og veldig, veldig fint å se det. Veldig fint at du tok på deg den og pyntet deg for Hurtigruta i dag. Ja. Ja. Du står her også så fint oppkledd, og med et eller annet som du tydeligvis har tenkt å gi bort, eller hva har du i tankene i dag? Grunnen til det er at jeg driver et helårig besøksted i verdens roligste fiskevær Skarsvåg. Og i år har jeg fått en ny avtale med Hurtigruta, som betyr veldig mye for meg, at de kommer også om vinteren til meg. Det er et besøk som inngår med å se på mannen min, blant annet kommer å levere kongekrabbe og torsk. På vinteren så går vi i bua og banker tørrfisk, og så viser vi forskjellige typer frosenfisk, torsketunge og sånt som de aldri har sett før. Etterpå så går vi opp i mitt lille koselige hus, nå er det ikke lite mer, det er utvidet med et svært nytt lokale, åpnet 14 dager siden, og der drikker vi hjemme og lager gløgg og spiser mølefse. I dag har vi det veldig travelt, vi har 12 busser fra Grand Princess, men jeg tok meg nå likevel tid for å komme hit. For jeg synes at det betyr mye. Jeg har den avtalen hele året, og det betyr mer for meg enn bare sommersesongen. Så jeg vil overrekke kapteinen en liten gave og takke for at de husker på meg. Jeg har strevd i 12 år med den avtalen, og er veldig glad for at jeg har fått den. Så. Jeg tror ikke vi har fått navnet ditt. Jeg heter Heidi Ingebrigtsen. Nå er vel dette en havn der det er veldig mange cruiseskip om sommeren, er det ikke det? Ja, vi har jo ca. 120 cruiseskip, og jeg har besøk av 40 av dem. Så du kan tenke deg, i fjor, når jeg hadde bare det bitte lille huset, da hadde jeg en dag 22 busser etter en annen, og det var 25 sitteplasser. Så det var ikke så mye, men likevel, det er veldig lite og koselig. De ser at vi har bodd der, så de liker å komme inn. Det lukter jul, det lukter gløgg. Og jeg har veldig mye fine varer, bare norske produkter, og en god del handlaget varer også har jeg. Den som du har på deg da, hva er det for noe? Det er en drakt som er laget til Lillehammer faktisk. OL? OL i Lillehammer, som er laget til da. Så, men så selger jeg jo da de hjemstrikket genserne også. Veldig populært med handstrikket votter, lester, pannebånd. I år kjøper de veldig mye av de nye strikka kulen som jeg har i tante som lager til meg. Hender det at turisterne spør, bor de her om vinteren også? Ja, enkelte ser at det er veldig stille der, så de sier at jeg tror at jeg er alene i bygda. Du går bare og tenner lys i vinduene så det skal se ut som det bor noen der. Vi er et fiskevær som er nok så mye fraflyttet. Vi har faktisk bare 65 fastboende mennesker igjen. I 1970 var vi 250. Så vi har stor fraflytting, og folk sier til meg når jeg begynner å bygge, du går an alle fær herifra, men jeg har veldig tro på plassen. Så vi har veldig økning i fisketurister, flere firma som har etablert seg der, og
Ja, personlig har jeg fått en familie fra Litauen, en fra Polen å komme og slå seg ned der, så det synes jeg er kjempebra. Honningsvåg er vel et av de aller største fiskeværene i Nord-Norge? Ja, det er det. Men før så var det like mye virksomhet i Skarsvåg. Da var det 4-5 fiskebruk der også. Men nå har de jo lagt ned all videre produksjon, så det er litt grann synd. I 1970 hadde vi en filetfabrikk faktisk med 45 ansatte. Men nå hverken salte dem eller tørske eller gjør noe som helst. Så mitt håp er at Aker Seafood med Jan Røkke kommer en liten tur. Jeg har bedt han for mange år siden gjennom VG å komme og se om ikke han kan gjøre noe for turisterne, så vi får litt mer virksomhet, så flere kan komme til. Nå i august så er det bare 3 barn som begynner på skolen, en veldig stor skole med basseng. Som... Du sender hilsen til Jan Røkke, ser du på? Ja, jeg har sendt hilsen til han før gjennom VG. Så han er hjertelig velkommen til besøk dit og se til oss. Du, i 44 så ble jo alt dette brent ned. Og da var det kyrkja som sto igjen, og som folk bodde i mer eller mindre, var ikke det sånn? Ser vi kyrkja herifra? Kan du peke ut? Kanskje de fanger den opp... Ja, da fanger de opp i et annet, kanskje å spire, ja. Ja, vil du si litt om det? Ja, kyrkja betyr veldig mye for oss. Vi har faktisk et lite kapell også i Skarsvåg. Og vi er så heldige å ha 2 prester som kommer dit nok så ofte. Og etterpå så går vi til kirkekaffe i julehuset til meg. Men da, etter 44, og de ikke hadde noen plass å bo, altså det var brent ned, ikke sant? Da betydde kyrkja spesielt mye. Bodde ikke de i kyrkja da? Var det sånn? Ja, jeg har hørt at de bodde her i kyrkja i Honningsvåg. De gjorde det. De har akkurat tatt en markering her forrige søndag. En spesiell gudstjeneste der de markerte det. Ja. Vi venter på kaptein, som sagt. Ja, han har det travelt hele tiden. Og kanskje vi forstyrrer han litt grann nå. Men da skal vi se om vi kommer tilbake til det. Når han... ja. Takk for at du tok praten med oss. Alt i orden. Selger du billetter til Hurtigruta? Ja, man skulle tro det, men det er nok reise som jeg har foretatt. Ikke distanse helt rundt, men, altså, men enkle distansereise som jeg har vært med på. Først få høre navnet ditt. Det er, på det her så er det Ingvald Elvebakken. På det her? Ja. Har du flere navn? Jeg har skiftet navn i mars i år. Og da har ikke jeg rest med Hurtigruta siden, altså i fjor, sist. Så. Men da må du fortelle hvor mange ganger du har reist med Hurtigruta da, for da har du sikkert et tall på det. Ja, altså de kortene jeg har tatt vare på, for jeg begynte ikke å ta vare på kortene før i 2006-2007, når jeg så jeg begynte å få mange kort. Så det her er 80. 80? 80 ganger, ja. Hvorfor reiser du så mye med Hurtigruta da? Nei, det her har vært veldig mye til sykehus. Jeg har vært mye syk. Og jeg har flyskrekk og buss sånn over fjelloverganger, så jeg har ikke kunnet ta de. Hva slags sykehus drar du til da? Da har det vært til Hammerfest og til Tromsø. Og jeg har vært på Rikshospitalet også. Har de sykehus her også, på Honningsvåg? Er det sykestove eller noe? Bare sykestua, ja. Så det nærmeste blir Hammerfest. Men du har reist litt for hygge også, med Hurtigruta? Ja da, før om årene så reiste vi jo mye. Jeg har jo også bodd i Vardø, så jeg har jo reist langs fra Kirkenes til Bergen. Altså. Har du en favorittbåt blant i Hurtigruteflotten? Ja, jeg har faktisk... det, og det, den fineste interiørmessige båten jeg synes om, det er faktisk
Nordkapp, mener jeg det var, og Finnmarken. Den Finnmarken som ikke er i flåten akkurat nå? Nå, ja. Ja. For jeg har jo 14 båter her, og det er 11 på ruteplanen. Så... Du har reist flere ganger med noen av dere, da? Ja. Så til sammen fra jeg ble født, holdt jeg på å si, så har jeg jo reist ganske mange ganger med hurtigruta. Når blir neste hurtigrutetur? Jeg regner med det blir til høsten. Så for om sommeren, da bruker jeg bilen. Da kjører jeg imellom når det er bra vær. Og det er fint å reise med hurtigruta om høsten også, ikke sant? Ja, det er nydelig. Det er virkelig nydelig, og om våren også. Jeg har reist om våren også. Så det er en veldig spesiell opplevelse. Jeg fikk nesten ikke sove, sånn som dere også. Fikk nesten ikke sove under hele reisen, men det var ikke på grunn av at det var så mye ståk og støy og mye folk. Men det var herlige formasjoner i naturen og alt det der du så. Og de kontrastene, fargene og alt det. Soving blir absolutt nedprioritert når en reiser med hurtigruta, for at en er livredd for å gå glipp av noe mens en sover. Så det kan en ikke gjøre. Men her i Johannesburg så har vi har jo opplevd å ha omtrent 4 årstider på en dag. Sånn at været er så skiftende at det eneste som er helt sikkert omtrent, 99,99, det er hurtigruta. Takk skal du ha. Takk for praten. Ok. Navnet ditt? Marit Hansen heter jeg. Og hørte du jobbet for SAS? Jeg har jobbet i flyselskapet, verdens beste flyselskap, SAS, i snart 24 år. Og det er fantastisk. Og det som er det mest fantastiske, det er at når det blåser orkan i kastene, SAS ikke kommer seg ned.